Du kommer til å bli rik, du, Belinda. Jeg er rik. Det er jo Konrad som har tatt dopet selv. Du vet, det er utrolig hva en får til med 100 fader og en feit Mercedes. Jeg kan sette en mørepilk i rødhålet på en gråmåge fra 25 meter. Så hvis ikke du har bedt aftenbønnen, så foreslår jeg at du gjør det nå. Dekk! Det verste var stumpen. Stumpen? Ja, hele seteregionen var sterkt opprevet og veldig blodig. Pisking? Kanskje. Fra rødhålet, en skinnhellig råtta. Himmelen på jorda. Senter for kristen velvære. Måtte Satan og hans egen yngel hente den bilen her tilbake til det helvete den kom fra. Fuck you assholes! Jeg synes ikke det var noe greit. Nei, det var ikke det. Kanskje han var en av de glade guttene som legg stumpen i været av pur begeistring for sitt eget kjønn.